vi skulle ha kamp mot Barcelona borte. Og så fikk vi lov å gå ut til middag på slutten av oppholdet. Og under middagen så satt Bellamy hele tiden liksom, med mikrofonen og Riise skal synge karaoke og Riise skal synge og bare provoserte. Og det irriterte meg noe jævlig. Så jeg gikk opp i trynet med fingeren og sa ikke faen om jeg skal synge. Slutt. Slutt å tøfte og si det å være høytalende og sånne ting. Jeg skal faen ikke synge, så bare la det være. Han så på meg. Og så bare snudde om, så gikk jeg og sa om hyppet hjem igjen. Så jeg gikk og la meg, slo av lyset. Og så hører jeg, etter jeg vet ikke hvor lenge jeg har sovet, så hører jeg klirring i døra. Plutselig slås lyset på, og der ser jeg da Bellamy med en golfkølle. Og første gang er å slå over senga for han skulle ta skinnleggene mine, så han skulle ta beina mine. Og så begynner han å snakke masse dritt om, han driter om å gå i fengsel, han driter om det ene og andre, og han skal ta meg, og ingen snakker sånn til meg, og ingen respekt, og alt det der. Men så slår han et par ganger en gang til, og da snur jeg ræva til han treffer hofta mi, og kneet mitt.